Beef, 22 eller 28 i matetosi. Punkten P, eto et, og punkten Q ligger både på grafen til funksjonen Y lika med X opphøyt til 2. En rett linje gjennom P og Q har lutningen minus 10. Det betyder at om jeg kan vise bare, det ser ut så her, X opphøyt til 2, den går gjennom origo, og jeg har en punkt som heter et og et der. Jeg skulle ha en som har funksjon, altså som har 10 da, hver steg til høyre. Så jeg skulle ha 10 minus 10. Men jeg har til venstre i stedet, så 1, 2, 3, 4. Men jeg går ned 10. Så jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er jättelångt. Men ni vet at det kommer at gå ned så her. Som ni ser kanskje min. Skal vi se. Var ligger den Q? Koordinaterna for Q. Kan løse den algebraisk i stedet. Ok. Vi får velja då. Så har vi Y er lika med KX plus M. Og det skulle gå igjennom den her også. Så har jeg redan N og N, og Q redan har jeg negativ 10, så har jeg 1 er lika med negativ 10, multiplisere med 1 pluss M, så har jeg M er lika med, vi får se, kanskje det gikk for fort, så har vi negativ 10, og der har vi det med 10 pluss M, så også her, 1 pluss 10, så den her blir 0, så har vi M er lika med 11. Så har jeg y er lika med k som er negativ 10 pluss 11. 10x pluss 11. Så de skulle lika, de skulle treffa i q, den og den. Så har jeg x opphøyt til 2, skulle de treffa 10, negativ 10x pluss 11. Om jeg adderer både ledd med 10x adderer og 11, altså adderer både ledd med 10x og 11, så har jeg den her blir 0, subtraherer med 11, forlåt for det. Jeg vil gjøre den til 0. Subtraherer med 11, så den her blir 0. Så min ekvasjon ser ut så her, x opphøyt til 2 er lika med. Nei, ikke er lika med. Adderer med 10x, subtraherer med 11 er lika med 0. Jeg kan løse den med pikeformel, så får jeg x da, så har jeg negativ 10 dividere med 2, pluss minus roten ur negativ 10 dividere med 2 i kvadrat, pluss 11. Eller, jeg kan vel vise det også. Jeg går for fort nå. Negativ 11. Jeg vet ikke hvorfor går jeg fort nå. Negativ 5 nå, pluss minus roten ur. Negativ 5 opphøyt til 2 er 25, pluss 11. Så har jeg negativ 5, pluss minus. Det blir 25 pluss 11, 36, det blir 6. Min x av 1 er negativ 5 pluss 6 er 1. X av 2 er lika med negativ 11. Negativ 5 minus 6 er negativ 11. Vi har redan tagit 1, jo. X som er 1 her har vi redan tagit. Så det skal vi ikke tenke på den mer. Den er redan upptagen om man sier så. Og den andre, når x er negativ 11, hva blir det y da? Så y er lika med 11 opphøyt til 2. Y er lika med 121. Det blir så. Eller om ni vil teste på den andre, har du negativ 10, x pluss 11. Den her har jeg anvendt y er lika med x opphøyt til 2. Den her. Og den skal være den andre, er også negativ 10 multiplisere med 11, negativ 11, så
eller plus 11. Så har vi positiv 111 plus 11, så har vi 121. Ser ni at vi får exakt samma. Spiller ingen roll om vi använder den funktionen eller den funktionen. Så de kommer att träffa där. Som jag kanske kan visa till er. Det här är den andra. Är i lika med. I eller g av x kan jag använda. Så här annan färg är lika med. Negativ 10x plus 11. Så kommer det se ut så här. Den går igenom den. Och går igenom den. Här. Går igenom den. Där. Så har vi negativ 11 och 121. Som jag kan kanske göra det till större. Så att ni ser det. Så. De träffas där. 121 gissar jag. Där. Har den träffats. Ja. Det var det. Så. Aha. Bestäm koordinaterna för punkten Q. Punkten Q har koordinaten negativ 11 och 121.